Nei, da jeg hørte at det skulle komme en ny trilogi. Min umiddelbare reaksjon var sånn som ja! Jeg ble så glad. Det er jo mange som har ventet mye. Boka helst i går, vær så snill. Måten hun skriver på er så ekte, og hun har en sånn dybde i de karakterene som hun har med bøkene sine. Hun har karakterer som er veldig fasetterte, da. Altså det er på en måte en verden som føles som en verden, og ikke som bare en bok. Jeg håper jo på mer av det samme som jeg har fått før. Alright, der får du den nå. Thank you. Jeg har som vane å alltid lese bak på bøkene. Nei, det kan jeg ikke gjøre, for da kommer jeg ofte å vite litt for mye. Det er veldig rart å lese foran kamera. Det er utrolig godt å være tilbake i huet til Siri. Det høres helt forferdelig ut. Lurer veldig på hvor det her kommer til å gå igjen. Det er spennende. Så jeg gleder meg veldig til å lese mer.